Velkommen til Boktips Live og dette møtet med Sofie Hekseberg. Sofie og Erik Hekseberg leger, kostholdseksperter og forfattere. De driver Dr. Heksebergs klinikk og har lang erfaring i å bruke mat som medisin. Bøkene deres utgitt i et samlet opplag på over 150 000 eksemplarer. Nå de ute med boken «Ut av hjernetokken». Ta godt imot den ene forfatteren, Sofie Hekseberg. Hei og velkommen. Tusen takk, hyggelig å få komme hit. Kan du si at Erik sitter i salen, da? Pass på at du det gjør han. Gjør det ordentlig. Ja. Men gratulerer med boken. Nå i post-koronatider så har en del av oss hørt om hjernetåke. Men hva det, og hvorfor har dere nå skrevet en bok om hjernetåke? Ja, hjernetåke jo ingen medisinsk diagnose, men det noe som veldig mange kjenner seg igjen i. Så hjernetåke beskrives ofte som at du har tåke i hjernen, og at du har litt bomull i hjernen, eller litt ull i hjernen. Du har lite energi, føler deg trøtt og sliten, du har redusert konsentrasjon, redusert hukommelse, noen føler de har fått Alzheimer og begynner å bli litt redde for det. Så det den type beskrivelser. Og mange av de som har det har også en del fysiske symptomer, så de kan ha vondt i kroppen, vondt i magen, de kan ha eksem, de kan ha forskjellige betennelser. Så noen kommer med denne hjernetåken og primært hjernetåke og utslitt og dårlig energi, og andre kommer med 10-12 forskjellige ting hvor de har vondt overalt og masse forskjellige plager, inklusive hjernetåke. Mm. Så det med hjernetåke, det får vi jo frem hvis vi begynner å spørre om det. Så man kan komme med fibromyalgi, og så begynner vi å spørre hvordan har det med konsentrasjon, hukommelse og energi, og da kommer det frem. Så vi har jo relativt god tid på våre konsultasjoner, og da spør vi om alle disse tingene, og da det veldig mange som svarer det. Men hjernetåke, det ikke et, altså det et begrep som ikke akkurat dere har funnet opp, men det heller ikke en diagnose som innenfor vanlig medisin? Nei, det ingen diagnose, sånn, vi kan ikke skrive en diagnose på det, men det et begrep som i hvert fall vi, veldig mange kjenner seg igjen i. Og årsaken kan jo være mange. Det som denne boken handler om, det hvordan mat kan gi det. Så vi går da ut fra tarmen, så disse her har som regel et tarmproblem, enten de vet det eller ei. Så veldig mange har jo hørt om irritabel tarm eller irritabel tarmsyndrom, og mange av disse har også det som kalles lekktarm, og da der, altså fra tarmen, så skal det være en barriere over til blodet, sånn at ikke hva som helst får lov til å slippe gjennom. Så hvis du for eksempel har et melkeprotein, du spiser ost, så får du i det et melkeprotein, og da skal det proteinet deles ned, først til små proteiner, og så til aminosyrer. Men hvis du har lekktarm, altså en brudd i barrieren, så kan de små proteinene forlate tarmen før det blitt aminosyrer. Og da kommer de over i blodet. Så farter de rundt i blodet, og så hvis du da har en svekket såkalt blod-hjernebarriere, så kan de komme seg inn i hjernen, og der har de effekter på nivå med morfin. Så de har morfin-lignende effekter, og kan ja, da gi alt fra altså, redusert konsentrasjon, hukommelse, hjernetåke, nedstemt, angst, depresjon. Men jeg trodde ikke morfin også ga en god rus. Ja, det erfaring, kan du si. Men får du nok morfin, så blir du litt sliten. Så noen litt ruset på det. Men det interessante du sier, for veldig mange av de som for eksempel ikke tåler melk og melkeprodukter, de bare elsker det. De føler at de blir ruset på, de bare elsker det, spesielt melkesjokolade med melk til, da det helt topp. Så når jeg sier det, så sier jeg, ja, det stemmer, jeg bare må ha det, bare elsker det. Mm. Og noen kan faktisk, det da unntakene, men noen kan få abstinenser hvis de slutter med for eksempel melkeprodukter. De kan ha sagt at når jeg kuttet ut en medisin som jeg var avhengig av, så fikk jeg abstinenser, og når jeg kuttet ut melk, så fikk jeg akkurat det samme. Jeg skal ikke skremme folk bort fra å kutte ut melkeprodukter hvis jeg ikke tåler det, men noen har det også sånn, og det sier jo litt om den effekten igjen. Men nå mange av oss, eller det har vært mye snakk om sånn post-koronasymptomer, og jeg synes jo... Ja, forbausende mange har snakket om at de har en sånn bomullhjerne. Eller riktig, sånn, ja. Men du sier at det henger da egentlig sammen med kosthold og ikke med korona?
Ja, men det kan godt være en infeksjon. Veldig mange forteller at jeg fikk en infeksjon. Det kan være at Thailand har fått en mage-tarm-infeksjon, og så har de fått lekktarm, og så får de et eller annet problem, både med kroniske betennelser og et eller annet opp i hjernen, hjernetåke, energitap. Så covid er jo også en infeksjon, ikke sant? Mm. Så en infeksjon er veldig ofte inngangen på dette, til å gi lekktarm. Ja, så det er med å utløse Absolutt. Problemene? Det kan være med å utløse, ja. Men hvordan finner dere ut av det? Altså, deres klinikk er jo annerledes enn fastlegen, holdt jeg på å si. Får du testet dette hos fastlegen med intoleranse og... Nei, hos fastlegen så får du testet helt vanlig allergi, som er en såkalt IgE-allergi. Altså hvis du sjekker, har du intoleranse for eksempel hasselnøtter, da klør du veldig raskt hvis du reagerer på det. Vi tar det som heter IgG-antistoffer, det er en mer langsom allergi eller intoleranse. Og så har vi disse peptidene som da virker i hjernen. De går til slutt gjennom nyrene, og så tisser du de ut. Og så kan vi påvise de i urin. Så hvis vi påviser da et delprotein av melk eller gluten eller egg for eksempel, ja, da tenker vi at det kan være årsaken til disse problemene. Og da forteller jo mange, som vi skriver om i boken, at liksom det går kanskje 3-4 uker, så da skiller du disse ut, vekk med de, og da begynner du å liksom tåke lette. Så det er jo ikke tåken, det er ut av tåken vi er opptatt av. Ja, fortell litt mer om hvordan dere har bygget opp boken, for dere har jo masse eksempler, for eksempel. Ja. Altså pasienthistorier. Ja. Så grunnen til at vi skriver boken, det er jo ikke basert på masse forskning dette, for det er ikke mye forskning på det. Så grunnen til at vi skriver den boken, det er at vi har så veldig mange pasienter. Og så har vi egentlig bare forklart hva som er problemet, hva gjør vi, hva skjer med pasienten når de endrer. Men så er det sånn at den boken handler om peptider, men det kan jo være andre årsaker, og som regel så er det en kombinasjon. Du kan som sagt da ha en infeksjon som utløser det hele, men du kan også ha veldig mye stress i livet ditt, ikke sant? Det er mye stress og mye jobb og overtid og greier som du holder på med, så hvis det er alt for mye jobb og for lite hvile og for lite søvn, så kan jo hvem som helst komme i tåka egentlig, ikke sant? Det er jo en ting. Hvis du er veldig syk, så kan også det påvirke hjernen. Hvis du har lav stoffskifte, så kan det gi hjernetåke. Så det er jo mange faktorer som kan gi det, men som regel så er det en kombinasjon. Men når jeg har utfordringer hos legen, så sier jeg, ja, hva med et sunt norsk kosthold? Ja. Og så prøver jeg å finne det, mens hos dere så er liksom melk, det er for kalver, og gluten og sånn, det er ikke bra, og så videre. Altså, hva er det, hva slags kosthold bør man ha da? Er det, liksom, er det generelt, eller er det opp til individet, holdt jeg på å si? Ja, altså du kan si noen mennesker tåler jo det meste. Noen kan spise og drikke og banne og steike og røyke og gjøre hva de vil, og det blir 100 år, ikke sant? Sånn er det bare. Så livet er litt urettferdig. Noen kan få vondt i magen når de er 5 år gamle og har masse problemer opp gjennom hele livet. Så vi er jo veldig opptatt av det individuelle, at noen, altså hvis du har det bra og føler frisk med fisk og spiser brødskiver med hvite, så må du gjerne gjøre det. Men hvis det er problemet ditt, og hvis du har lyst til å bli frisk, så er det jo lurt å ta det vekk. Og om veldig mange reagerer på det som jeg bare kaller bondesamfunnet, og bondesamfunnet er kornåker og kyr. Mm. Så før det så var det jo steinalderkosten, og da var det jo det som var der ute i naturen, og da levde vi på kjøtt og fisk og fugl og skalldyr, og så er det grønnsaker, frukt og bær og nøtter, og det er jo mye å velge mellom der. Så mange har det veldig bra på det, og det blir jo også et lavkarbokosthold, og da får du et veldig stabilt blodsukker, som også er veldig bra for hjernen. Noen svinger veldig på blodsukker, og det er heller ikke noe bra for den. Nei, så hvis du skulle gi, hvis det er noen av dere som føler dere litt ulne i hjernen her nå. Det er det helt sikkert. Det høres litt sånn. Etter et par glass vin, det var også det. Men hvordan, altså hva anbefaler du å spise, hva anbefaler du ikke? Ja, altså hvis man føler at man er litt mye tåka, at det er liksom litt mer enn venner og veninner, og liksom ikke sånn som du var før, nei, da vil jeg rett og slett tatt en sånn test, og vi bruker da lab igjen, det er et privat laboratorium, du må betale for det selv, men det kan jo ha vært det hvis du kommer ut av tåka. Så jeg ville tatt en sånn test, og ser, og hvis du da har utslag... Hva slags er det en blodprøve? Akkurat den vi snakker om der, det er den urintesten, hvor du sjekker peptider i urin. Men vi kombinerer det veldig ofte med en sånn blodprøve, hvor du også sjekker antistoffer for å sjekke dette med betennelser
undersøkelser, og de to er to vidt forskjellige undersøkelser, og de utfyller hverandre på en måte da, i vår tolkning. Men akkurat den urinprøven er jo veldig enkel å ta, kan du ta hjemme. Så hvis den da slår ut på gluten, ja, da er det lurt å kutte ut gluten og se om du blir kvikkere i hodet, rett og slett. Men dere er også altså skeptisk stort sett i melkeprodukter? Ja, vi har sett at vi før så trodde vi at gluten var hovedproblemet, og det det veldig mange som kjenner til, men når vi har sett på de dataene vi har på klinikken da, så er det 60-40, altså mer på melk enn på gluten faktisk. Så det med melk, men alle vi er jo vokst opp med melkesunt og grovt brød sunt. Problemet er jo faktisk at når vi skal spise mye grovt brød, og vi vil ha det luftig og flott, så putter jo bakeren i masse gluten. Så det er jo mer gluten enn når jeg var barn, da var det et vanlig brød, nå putter man gluten inni for å få fluffy brød. Så glutenbelastningen er økt. I tillegg så får vi jo beskjed, vi skal spise magert. Hvis vi skal spise mager melkeprodukter, så er det jo cottage cheese i stedet for seterømme, og da spiser du mer cottage cheese, for da blir jo mettere seterømme, så da blir det jo mer protein. For der er det jo protein stort sett. Så rådene gir jo oss mer gluten og mer melkeprotein. Så jeg tror at det der er opp sånn. Men det dere beskriver i boken er jo at mange av de pasientene som kommer til deres klinikk, de har vært gjennom runder og sjekket med vanlige leger og så videre. Altså, og så kommer dere, og så løser dere mye. Ja. Er det sånn... Jeg intervjuet jo din mann her i fjor, og da spurte jeg, altså, er dere i kollisjonskurs med skolemedisin på en måte? Ja, vi er jo det på en måte, altså i skolemedisin, men skolemedisin, de følger helsedirektoratets anbefaling, og de bare følger guidelines, og så er det det de gjør. Så på en måte mye av medisinen har jo blitt sånn, slutt å tenke, følg retningslinjer. Vi prøver å tenke litt, og folk er jo litt forskjellige, alle er jo ikke like, alle kan ikke følge samme malen. Så du kan si, hos allmennlegene nå har du fått en ny diagnose som heter MUPS, og MUPS, det står for medisinsk uforklarlige plager og symptomer, og det utgjør 500 000 konsultasjoner i år hos fastlegene. Og hvis det er, det, og de MUPS'ene, det er hjernetåke, fibromyalgi, vondt i magen, diaré, forstoppelse, plager med her og plager med der, så da er vi en mupseklinikk, så vi bør egentlig skifte navn. For det er de som kommer til oss. Doktor mupseklinikk. Det er de som kommer til oss, og de har vært gjennom hele systemet. De har blitt sjekket både her og der, og CT og MR og skopier og alt, ikke sant? Og de fleste har jo lyst til å være i arbeid, de har lyst til å være friske og raske og yte det de skal, og ha litt tid etterpå når de har vært på jobben også. Så de fleste har jo lyst til å, altså noen av våre er jo, de går på sykemeldinger, avklaringer, de er ufør, vi får jo folk tilbake jobb. Det sparer jo samfunnet for utrolig mye penger, og de menneskene for utrolige lidelser og ja. Men er det sånn at dere da anbefaler alle oss nå som begynner å tenke, jeg er litt tåkete, altså, skal man eksperimentere selv med kostholdet, eller hvordan, liksom, hva slags anbefalinger gjør dere? Du kan si det er ingen menneskerett å spise gluten. Vi må ikke spise gluten. Det er ikke noe vi må ha for å holde oss friske. Ikke sant? Hvis vi måtte ha gluten, så hadde vi ikke levd i dag, for 5000 år siden så hadde vi ikke gluten. Så det er helt fint å ta vekk gluten. Ikke noe problem. Hvis du skal ta vekk melk og melkeprodukter, så er det heller ikke noe problem, men du må være litt bevisst på for eksempel at du får i deg jod, for det er melken kilde til, og at du får at det er nok kalsium, og ikke minst, i dag har jeg bare målt så mye lave D-vitaminer. D-vitaminer må vi ha for opptak av kalsium. Ikke sant? Vi bor i et land med lite sol, så vi må ta tilskudd av vinteren. Og det med lite sol, lave D-vitaminer, kan du også gi tretthet. Ja. Nei, det er ikke noe farlig å prøve seg frem på det. Det er ikke noe farlig å begynne på et steinalderkosthold hvis du vil det. Det er veldig mye næring og bra mat. Da synes jeg du helt sånn til slutt skal tenke på at her finnes det noen som kanskje har litt sånn tåke, og så kommer med de liksom siste gode tipsene til hvordan vi skal komme oss ut av hjernetåken. Ja, der er jo mange gode tips. Det ene er jo maten, og der er det jo fjerne det man eventuelt ikke tåler. Ta en test hvis du lurer. Og så er det jo det med nok hvile. Vi har travle liv. At vi sover godt om natten. At vi skrur av litt TV og dupper ditter om kvelden. At vi får komme oss ut i frisk natur, få frisk luft, og kjenne litt på å være et menneske ute i naturen der som vi da kommer fra.
være med venner, være med familie, gode relasjoner. Det er jo, alle disse tingene betyr jo litt, men akkurat når det gjelder den boken, så er det liksom da, sjekk disse peptidene eventuelt i en urinprøve hos lab 1. Og spis mest mulig naturlig mat, laget fra grunnen, råvarebasert, uansett. Har dere plass på Hekseberg-klinikken? Vi har plass, vet du. Ok, kjempeapplaus til Sofie Hekseberg og boken Ut av hjernetåken. Takk.